Hallo, hallo, denne Dixio, og velkommen tilbake til Oxygen Not Included. I forrige episode så fikk vi fiksa gården vår, sånn at den er på plass. Vi begynte på et lager og sånn her, så nå kan vi begynne å rydde. Vi har ikke noe research i gang nå, og det skal vi. Jeg har en plan, skjønner du. Vi skal faktisk få oss bedre toaletter. Jeg har funnet en løsning når det gjelder dette problemet som jeg er redd for med forurenset vann i gården. Hvor har vi toaletter? Der har vi de. Vi skal lage skikkelige toaletter, så hvis du kan ta deg av det, Albert, og forske litt på det. Og så her nede da, så har vi fått opp et lager. Og her er det veldig viktig å holde tunga rett i munnen, for dette her kan plutselig by på veldig mye problemer. Saken er det at rundt i basen så har vi dirt, og det er greit. Men vi har også noe som heter polluted dirt på den der. Det vil vi ikke ha inn i skapen her. Det er ikke det at det er bakterier på dem. Det er det der ikke. Men når toalettene blir tette, så vil de drive oss og åpne dem, og da hiver de ut polluted dirt med bakterier. Vi har ikke fått noe enda, men det vil komme. Så det er en av grunnene for jeg vil ha opp de nye toalettene. Men poenget mitt er, hvis vi får sånn polluted dirt med bakterier inni de skapene her, så sprer det seg veldig, veldig kjapt. Så på et sånn lager, så skal vi velge at han skal ta imot alt. Og så tar vi på pausen så de ikke gjør noe her. Nei, vi bare tar på sweep only, så kan jeg forklare det etterpå. Så, det vi skal gjøre her nå. Vi skal ikke ha polluted dirt, og vi skal ikke ha polluted mud. Så det er ikke lov å hive inn i der. Vi skal heller ikke ha seeds inni her. Og vi skal heller ikke ha... Må bare tenke litt her. Oxalite. Jo da, vi kan ta oxalite, det går fint. Yes, der har vi det. Dette er good. Så de skaper her skal ta imot alt utenom frø og polluted dirt og polluted mud. Så hvis jeg kopierer de settingene der da til alle skaper sånn, så er det det som kan bli lagret inn i deg. Legg merke til at jeg aktiverte sweep only. Sweep only vil si at de hiver ingenting inn i de skaper her før jeg gir beskjed om det. Så det vil si at hvis jeg velger sweep her nå, så vil de begynne å hive inn i skapene. Da tror jeg de er i gang allerede. Ja da, da rydder de det området her først. Så da vil det se litt finere ut og sånn. Legg merke til at det er noen av disse røde, og det er på grunn av storage unavailable. Det er polluted dirt. Så det skal lagres en helt annen plass, sånn at vi er trygge på at alt går fint og sånn. Så imens de driver og rydder litt der da, så skal jeg planlegge det neste prosjektet her. Og det er rett og slett et basseng til drikkevannet vårt. Og vi har gulv der i den høyden, så 1, 2, 3, 4 gulv, 1, 2, 3, 4 gulv. Så dette blir størrelsen på bassenget. Jeg må nå også finne ut hvor langt det skal denne veien. Det stemmer her, så da går vi ned, da går vi ned her. Så dertil blir lengden, og så skal vi da opp til samme høyden. Så dette blir bassenget for å drikke vann. Ja, det er stort, men vi trenger stort for det prosjektet her. Og så tar vi grave ut toppen der først. Jeg må være veldig forsiktig med det vannet her nå. Jeg ser dere litt forurenset vann der. Og det er veldig viktig at jeg graver ut det først, faktisk. Her må jeg tenke litt. Vi skal ikke ta den, ikke ta den, sånn at vi er sikre, og så skal vi grave der. Er det trygt? Jeg tror en ting som kanskje... for det jeg er litt bekymret for her nå, det er at hvis jeg graver opp her, så detter den ned, for det er mudd. Den detter ned, for det er mudd. Vannet kommer fortsatt ikke ut, for vi har noe oxalite der. Men problemet med oxalite er at oxaliten forsvinner når den har sluppet ut alt luft da. Og da renner plutselig vannet ned her. Og det vil vi ikke, men vi får den til å renne ut først. Jeg tror dette skal fungere. Hvis de bare følger litt med på det, så går det for så vidt greit. Legg og merke til at de har stoppet å sope opp og sånn her. Og der kommer priorities inn i bildet. Tidying har ikke så veldig høy prioritet hos noen. Akkurat nå så tar Jan seg av... Skal vi se hva han holder på med? Ja, han fikser heller dirt til researchen og sånn, og det er på grunn av han har mer på supplying. Neida, han ikke, han har like mye. Samme det. Men det er for det er viktig med prioritering og sånn, for jeg vil heller de skal fokusere på det aller, aller viktigste først, og så ta seg av alt rydding og sånn til slutt. Der var Albert ferdig med researchen, så da har vi fått bedre toaletter. Veldig, veldig bra. Det betyr at vi kommer ut til å trenge den, som er en water sieve. Så det blir det neste prosjektet. Den researchen der vil også faktisk gi oss en annen ting som vi kan få bruk for, men det skal vi heller komme tilbake til. Så nå er spørsmålet, hva kommer til å skje inni her nå? For nå kommer ting til å dette ned.
men jeg tror muligens Lone har kontroll, så langt i hvert fall. Hvis jeg er kjapp nok før den oxlighten forsvinner, så er det jo ikke noe problem da. Det er jo ikke mye vann da. Jeg kan mest sannsynlig tørke det opp med en gang. Så. Men nå begynner den å produsere oksygen nå, så det er jo egentlig bare veldig bra, for den har vært under vann, og da er det trykk, og da får ikke den puste. Men nå puster den. Og du ser 184 gram. Oh. Horsmeller. Nei. Jo. Oh. Wow. The meteor shower. Så kult! Hvis jeg ser på Frigalin, er det meteor shower her og nå? Nei, det er forskjellig fra planet til planet. Ok, interessant. Meteor shower er noe vi vil se på i fremtiden, for jeg kjenner ikke til det, jeg vet ikke hvordan det fungerer. Ok, her er vannet kommet ut, så Lone har fiksa. Jeg trenger at noen tørker det opp. Litt kjapt, takk. Skal vi se, sånn. Bare få det... Åh, det samlet seg nedi der. Det var det jeg ville unngå det. Jeg ville ikke at det skulle renne nedi der. Jan, du tar deg av dette her, ikke sant? Går det på hen? Ja da, han fikser. Nice. Good. Flott. Lone har ikke noen arbeidsoppgaver nå som er prioritert, altså graving og bygging og sånn, så da har hun gått til å begynne å rydde sånn. Så veldig, veldig bra. Det er en fin måte å gjøre det på, å fokusere litt på prioriteter her. For jeg har sett en del videoer og sånne, og serier og sånne fra Oxygen Not Included, og det er veldig mange som glemmer å bry seg om denne her. Men bry deg om den. Det er faktisk veldig, veldig viktig. Så da har de sopt opp alt her, faktisk. Nå er det ikke mer igjen her, for utenom polluted dirt, men det skal vi finne en løsning på senere. Så da kan vi egentlig bare begynne å renske her. Så det er jo gjort. Ok, jeg har drevet å speede opp tid og litt og sånn her nå, og jeg ser et lite problem. Jan, han har prioritet på operating på machines, så han driver å springe vekk fra vaskejobben sin hele tiden. Så det må vi endre på. Operating, setter vi ned. Sånn at det er Albert selv som produserer strømmen til researchen sin og sånn. For da kan han fokusere på tidying i stedet for, sånn at han driver oss å vaske og sånn her. Good, mye, mye bedre. Da er Jan mer eller mindre ferdig her. Han har bare en liten dråpe igjen nedi der, så han skal ta seg av. Sånn. Lone driver å rydde. Det kommer seg. Veldig, veldig bra. Lurt å sjekke oksygen innimellom. For plutselig så kan det være brudd på en kabel, og så produserer du ikke oksygen, og så glemmer du det ut, og det er ikke bra. Men det begynner å bli greit. Det er absolutt pustbar rom, ja. Luft. Jeg liker bare ikke det rommet her, for her er det veldig mye foran seg luft. Så kan det være en idé og så bare bygge en deodorizer inni her. Ja, det kommer til å trekke litt mer strøm, men jeg tror det kan være lurt bare for å få renske luft, så de får sove bedre. For hvis de sover dårlig, så jobber de så dårlig, og da går spillet så trekt. Så da er det jo klart til å så grave videre her. Så hvis vi tar oss og grave 4 i høyden, for det er det de kan grave, og så tar vi og bygge en stige ned i bassenget her. Jeg lurer på om vi skal stige ned på begge sider i bassenget, faktisk. For da kommer de seg ned og får tak i absolutt alt her. Så da begynner Lone på det. Nå begynner jeg å nærme meg det punktet hvor jeg faktisk kunne tenkt meg en duplikant til inn i basen. Så nå må vi begynne å krysse fingrene for at den printeren her faktisk gir oss en bedre duplikant. Eller en til duplikant. For vi har plass til seng, vi har plass til et toalett. Har vi fått insulated tiles? Ja, det har vi, så da kan vi begynne å stenge varmen ut og sånne ting også. Interesting. Det betyr at vi må bygge igjen her og her. Jeg kan få sove ta og sette opp det med en gang, men hvis jeg... Ja, vet du hva vi gjør det? Vi begynner å sette opp det med en gang. Hvis vi tar og stenger igjen her, og så tar vi insulated... Da må jeg kanselere det, ja, stemmer det. Det må kanseleres for å få det til. Sånn. Så blir det insulated her. Opp sånn. Og så kanslerer vi bare de to. Det skal da opp... det må jeg være forsiktig, for her er det polluted vann og sånn. Skal bare sjekke at det ikke er noe mud. Ok, good. Og da skal vi kunne kjøre vanlige tiles. Nei, ikke vasking. Tiles, takk. Der. Og der. Da blir rommet fullført når den tid kommer. Så det er meget, meget bra. Det vannet der. Det må gjøre noe med, altså. Jeg tror jeg ser en plan. Ja, ikke ta den ennå. Er det noe som ser det jeg ser? Vi kan lage et hull her. Bare være litt forsiktig med slimen her. Men hvis vi tar og lager et hull nedover her, så kan det vannet renne ned der. Og så lager vi et hull her, og så renner det videre ned her. Oh yes! God plan. Har dere lagt dere? Skal dere ikke jobbe? Men det er så mye å gjøre. Jeg ser et nytt problem her, jeg. Vi har jo faktisk forurenset vann her med.
Det vil jo ikke jeg ha inn i bassenget da. Vent litt. Dette her må vi fikse. How? Hvis vi tar og bygger med prioritet 9 her nå, for dette her skal bygges før alt annet. Bygge annen kvar oppover, for vi trenger bare annen kvar for å klatre, og så graver vi vekk den, og den. Yes! Og så må vi også grave vekk den og den, så vi blir kvitt av vannet der. For hvis de fullfører gulvet her nå, så kommer vi til å ha forurenset vann oppe i bassenget, og det vil vi ikke ha noe av. Så Lone, hun springer ned og tar seg av den delen der. Hun begynte på jobben mens hun stakk av, og det er på grunn av det er ekstremt kaldt der nede, tror jeg. Hvor skal du hen? Oi, vann har begynt å komme ned. Oxalighten forsvant. Prioritet. Grav. Fort. Nei. Det renner ned stigen der. Ok, jeg tror jeg klarer å redde dette. Hjelpe meg. Dette her gikk galt. Det gikk skikkelig galt. Bare dropp det, dropp det. Og dropp OD. Og dropp OD. Og det. Ok, jeg har kontroll på en eller annen rar måte. Kan du ta deg av det her nede først, please? For det er det vi trenger akkurat nå. Jeg tar så speed opp tida litt. Lone, hvorfor tar du ikke av dette her? Vent litt. Åja, prioriteten er jo feil. Vi skal gjøre sånn. Aha, da stikker du der til. Ja, flott. Albert, hva er det du holder på med? Skal ikke du gjøre research? Vi hadde yellow alert, ja. Stemmer det. Nå stikker han og gjør research. Ok, flott. Dette her kunne gått skikkelig galt, faktisk. Nei, nå får vi ikke vann derfra da. Så, men det må vi fikse ganske snart. Vi skal få kontroll igjen. Vi skal absolutt få kontroll igjen på en eller annen rar måte. Jeg ser vi må faktisk grave vekk de delene der også. For hvis ikke så kommer ikke det vannet der ut. Hvorfor skal det være så komplisert inni her? Hvis du graver vekk deg nå, så dette vel faktisk det ned. Den trenger vi ikke ta. Eller jo, vent litt. Nei, det var ikke vann det. Jeg trodde det var vann, men det er jo ikke vann i det hele tatt. Nei, det datte ikke ned. Why? Og hun bygde den først for hun har prioritert på bygginga. Stemmer det. Yellow alert. Nei, dette ble kaotisk. Takk, riv den. Sånn ja, flott. Ok, hvor er du på vei her nå? Hva er det nå du skal? Du skal hente et eller annet. Hva er det du skal hente? Nei, du skal ikke bygge mer her nå. Dropp bygging også. Det er ikke det du skal gjøre. Du skal få vekk vannet. Det er det som er planen din nå. Der, ja. Ok. Så den nummer 9 overstyrer ikke den høyeste prioriteten hennes, som da er selvfølgelig å bygge. Ikke sant? Så hun tar eller bygger før hun graver, uansett om det er 9. Der var det fiksa. Da kan vi få fullføre. Skal vi se om vi trenger den. Sånn og sånn. Og så kan vi grave vekk dette her. Hjelpe meg. Kanskje vi skal gjøre dette på en litt tryggere måte. Jeg vil ikke at alt vannet skal renne ut der nå. Om du kan bygge gulvet først. Ja! Nå funker prioritering korrekt. For nå stikker hun og bygger det gulvet der før hun heller vannet ned i. Du er smart, Lone. Og her kommer Jan, nå skal jeg hjelpe til. Hvordan er det med gården vår egentlig? Går det bra? Skal vi se, bug bucket, 88%. Men vi har masse kalorier da, så vi finner mye mat når vi driver og graver sånn. Men vi vil komme til et punkt hvor vi ikke skal grave så ekstremt mye om gangen, og da er det veldig viktig å ha gården på plass. Ny duplikant, gi meg noe bra nå, please. Ok, par interessante ting her. Vi har vann, 2000 kilo. Men jeg tror vi skal klare å produsere vann ganske kjapt, så det bryr meg fint lite om. Mima, hun sovner av og til, så vi skal ikke ha Mima med. Og så har vi Bani, puste ekstra mye luft, så ikke interessert. Liam, derimot, har excavation. Jeg bryr meg ikke så mye om det. Men han har husbandry, som vi trenger for å drive med dyr og sånn, og jeg vil jo fange det dyr som er på kartet for å produsere strøm. Pluss at han har litt kreativitet. Så hva hvis vi bygger Liam opp til farmer, og hun jobber med dyr, og hun dekorering. Kunne det vært en idé? Nei, han har decreased dekor. Så det går imot den. Hæ, da blir det vann da. Ja, vi tar vannet. Vi må vente 3 cycles til før jeg får en ny duplikant. Hvor er det igjen? Å, er det her nede? Hva er det du holder på med nå da? Kan du ikke bare ta resten ovenifra nå? I stedet for å stresse her nede, ja, hvis du vil stresse her nede, så er det jo bare å kjøre på da. Da får vi i hvert fall sikre gulvet, det er jo egentlig det viktigste akkurat nå. For det er veldig, vet du hva? Vet du hva vi skal gjøre? Vi skal faktisk grave ut her, skal vi. For jeg lurer på om det er tryggere å få på gulvet først, jeg. For jeg ser det er veldig mye mudd, så dette, hjelp meg.
Nå kommer snart vannet ned her. Oh my god, ikke si at dette skal gå galt. Vet du hva? Og i, for knapp. Vi kansulerer alt dette her. Og så gjør vi dette på en litt tryggere og finere måte, kanskje. Det jeg lurer litt på er hvorfor han karen her ikke driver med research. Jeg lurer på om det har noe med at han ikke får tak i vann, hva den driver... Ja da. Jeg tror faktisk han trenger... Nei, han ferdig med advanced research. Men vi skal snart flytte en vannpumpe. Vi trenger ikke researchen akkurat nå. Hva er det med researchen da? Det er Siv, som er snart ferdig med den. Det går fint det, vi kan vente litt med den. Men da var dagen over, så da bare speeder jeg opp tida, og så får de gjøre det de skal gjøre. Gå på do og sånne ting som det. Så da får de masse bakterier, de vasker det av seg, veldig fint. Og så går de og spiser. Jeg henter seg litt vann nå. Bare hiver koppen bak seg. Du trenger ikke rota mer da når vi prøver å rydde her. Vi har en tett dass. Det betyr at vi kommer til å få polluted dirt med bakterier ganske snart. Og det er ikke helt bra. Vi vil ikke ha det inne i lageret. Vi er nødt til å gjemme det en helt, helt annen plass. Jeg ser jeg er nødt til å gjøre noe med prioritetene her. Jeg er nødt til å sette digging og building likt på Lone, for det er litt skummelt at hun driver og river ut alt gulvet først for å ta det, og så dette mudden ned og sånn, og så kommer vannet, og det er ikke helt bra. Så ta deg av digging og bygging. Jeg tar også speed opp tida litt. Sånn, få på plass gulvet, kom an. Og dette her er skummelt. Sånn, det er bedre. Grav deg inn, sånn at du kommer skikkelig til. Nå kommer vannet. Nå kommer vannet. Nå kommer vannet. Nå må du bygge. Nei! Uh-oh! Yellow alert. Vi har et problem. Tett igjen. Åh, nei. Hva har du gjort? Vi har så lite vann igjen. Åh, hjelpe meg. Vi har et problem. Om du sitter fast, du sitter fast. Ok, hvis du tar oss og grave... Nei, ikke bry deg om å grave det. Men tar oss og grave... fikk knapper. Panikk. Stige. Sånn. Og så kommer du ut derfra, for du får ikke luft. Du kveles. Nei, du får litt luft der. Ok, nei, det var ikke mye. Yellow alert. Vi må få opp dette her. Fort og gale. Hjelp til noen! Lone er i ferd med å dø! Hva du holder på med? Hva er jo yellow alert? Er det red alert? Hallo? Hallo? Og de kommer sikkert ikke der til. Yellow alert. Det er mulig med musselone her nå. Det er mulig med musselone. Hun overlever kanskje hvis jeg nå bare dropper det. Og så dropper vi... Nei, dropper den. Og så graver vi den på yellow alert. Da har vi fikk luft. Oh my god, der hopper vi... Og der holdt vi faktisk på musselone. Vi hopper musse en duplikant. Se hvor mye vann vi har musta da. Det er jo helt krise dette her. Og vi kommer til å få samme problemer her. Vi får samme problemer her med. Gjør vi ikke det? Nei, jeg lurer på om det går akkurat. Oh my god, er det for kaos? Hva går det på med? Lone må bygge litt stiger her for å komme seg ut. Du sitter fast inni her. Ok, sånn. Og sånn, da kommer hun seg ut. Ok, da kan du fortsette under her. Fiks det siste gulvet nå, så er vi ferdig med det. For jeg tror ikke det skal dette ned, for vi har polluted dirt i bånd her nå, så jeg tror det skal gå fint. Ja da, ok, good, flott. Det er alt vannet vi klarte å redde. Det var ikke sprekt. Å nei. Men jeg tror muligens jeg har en liten plan som kan redde oss i denne situasjonen her nå. Skal vi se om vi tar oss og graver det. Ok, vi roer ned hastigheten igjen. Vi er nødt til å bygge en liten maskin her, og... Jeg tror bare vi setter noe på toppen. Hvis vi går inn på refinement, så har vi noe som heter sludge press. Den er veldig svær, men vi setter den der. Den trenger også strøm. Sånn, sånn og sånn. Denne her kan vi bruke til å presse mudd og få ut vann. Og så kan vi da hive vannet ned her. Det er planen. Men for å få til det, så må vi også til med rører. Så det grønne symbolet der, det betyr ut. Så da kommer vann ut der, gjennom en rør. Og så kan vi ta den røyren hele veien ned her. Et lite tips forresten, hvis du holder den i shift, så kan du ikke gå opp og ned. Bare til siden eller rett opp og ned. Sånn som det. Så vet du det. Lite tips. Men ja, vi skal bygge flere røyrer. Vi skal ha røyr. Vi skal ha en... Hvor skal vi ha den røyren hen?
Jeg tror vi kjører den røyren igjennom her og der til. Og så på enden der så trenger vi en liquid valve, eller vent, liquid vent, som da heller det ut opp i bassenget her. Jeg tror vi gjør det korrekt nå. Jeg håper det. Men nå har jo de tatt kvelden, de vet du. Hei, vent! Hva er dere holder på med? Dere skal ikke spise bog jelly? Nei, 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 consumables. De skal ikke ha lov å spise den, for den skal grilles. Det de derimot skal spise er, hvis vi går inn her nå, så tar vi Swampy Delights Forever. Da bruker Jan, er det vel? Da bruker han bog jelly til å lage Swampy Delights, og så spiser de det i stedet for. Der tappte vi litt kalorier, for de spiste opp bog jellyen. Irriterende. Ok, Lone driver og bygger pipes, så jeg tror vi skal klare å redde oss ut av dette her, at vi har så ekstremt lite vann. Jeg ser nå da at det er litt vann her som vi fortsatt kan hente, så det skal vi absolutt ta oss og grave fram. Men jeg ser at vi har fått noe mer skills faktisk, så det må vi se på. Albert, han kan nå gjøre field research. Og det tror, altså, det jeg pleier å gjøre når jeg spiller det spillet her, er at jeg har tre duplicants. En som tar seg av science, en som tar seg av matlaging, og en som tar seg av jobbing, altså graving og bygging. Men så pleier jeg å bruke scientisten til farmer, så jeg pleier egentlig å gå for den skillen der. Men jeg tror jeg vil krysse fingrene for at vi finner noen som er bedre til å drive med farming. Så vi tar field research, det betyr at han får en ny kul hatt. Og så er det Lone. Du skal få improved construction før du får super hard digging. Så construction. Da kan hun få improved construction hatt, men jeg synes hard digging katten er mye kulere. Så der får de ny hatt. Nice! Og han får ny skill. Så han må bare suge det inn i hjernen. Og ny hatt. Nice! Ok, her kommer Lono. Hun var litt sent ute, så hun må få nye skills. Hjernen vokser. Det er bra. Ok. Vi driver ikke med noe research nå, og det tror jeg bare er en bra ting, for nå trenger jeg alle på dekk her for å få ting gjort. Og se her, nå har han begynt å lage Swampy Delights. Problemet med Swampy Delights er det at de ligger bare på gulvet ned forbi grillen, så det må vi ordne. Vi kan trykke her, og så kan vi... hvorfor ligger ikke den her? Jo, han ligger der, ja. Ok, så de kommer til å hive det inn i den etter hvert. Hvorfor prioriterer de ikke det nå? Det burde de ha prioritert, egentlig. Men det er noe så. Jan hiver hva for mer på grillen, og fortsetter å jobbe der, tror jeg. Ja, de har kontroll. Jeg ble bare litt opphengt av og til i at de skal gjøre alt akkurat sånn som jeg ser det for meg. Men det er ikke sånn det fungerer. Men nå så Jan har tatt av på grillen her, vet du. Se på kaloriene. Vi har nesten 70 000 kalorier. Og nå hiver han opp i rationboksen der. Nice. 73.720 kalorier. Så grillet maten er en veldig bra ting. Og jeg har også hørt, men aldri fått bekreftet, at hvis den der for eksempel har bittelitt bakterier på seg, når du tar den til grillen og steker den, så brenner du opp bakteriene. Men jeg har ikke fått bekreftet det, og jeg er også litt usikker på hvor mye bakterier han takler. Så det er litt sånn interessant ting. Hvorfor har Jan valgt å bli med og rydde her, eller jobbe her, i stedet for å... Nei, det er ikke Jan, det er Albert som skal ta seg av strømmen, men han har full prioritet på gården, for gården er ekstremt viktig. Så bare ta deg av det, du. Da kan vi se på sludge press. Hvis vi tar mud to dirt and water, så vil de ta all ren mud og gjøre det om til både dirt og vann. Og det skal vi gjøre forever. Ja, vi setter den på forever nå foreløpig, og da blir det presst vann gjennom rørene her og ut den ventilen der. Hvis Lone bare kunne fått opp tempoet bittelitt grann her nå, jeg tror også faktisk at du skal ha litt grann høyere prioritet på den delen der, sånn at det blir gjort. Der bygger ventilen. Ok, så da er hele det systemet her fullført. Hvis vi går inn på pipes her, så kan vi se at det nå går en pipe hele veien ned her, så det er veldig, veldig bra. Og her åpner Lone for å få resten av vannet ned. Veldig bra, vi trenger det. Vi trenger det desperat, faktisk. Men det er jo nesten skåltomt. Jeg tror faktisk jeg skal offre den oxaliten der, bare for å få frem resten av vannet. Nei, vi trenger ikke offre den. Vi bare graver ned på toppen, og når den forsvinner, så vil resten av vannet også renne ned i bassenget. Så dette er good. Nå er det bare en del igjen på veggen, og så er det bassenget her på plass, faktisk.
Sånn, og så bygger du den om en gang. Yes, da er bassenget sikret. Nå må bare jeg passe på at vi ikke åpner opp her for eksempel og får polluted vann ned i det bassenget her, for dette er hovedbassenget vårt akkurat nå. Kan være jeg utvider det og gjør det dypere i fremtiden, det ser vi. Dette her er en starterbase, så i fremtiden så er det mulig vi kommer til å flytte på ting. Oh, vann! Hvordan kan jeg få flyttet det bort der? Jeg har en plan. Aha, vi skal tette igjen der, sånn at det kommer på samme nivå, og så graver vi opp her. Det er en mega god plan, faktisk. Vi gjør sånn, og så graver vi oss inn der etterpå og henter det vannet. Ja, det skal vi absolutt gjøre. Jeg kan ta oss og sette gang nummer en eneste gang, faktisk. Sånn som det. Nice, da får vi litt ekstra vann. Jeg fikk ikke med meg deg. Jeg oversåg det vannet der, tydeligvis. Ok. Mens de driver og graver og jobber og styrer på her nå, så må bare jeg si en ting. Det er så gøy å spille inn den serien her, på grunn av det er ikke jeg som redigerer det. Jeg kan bare sitte her og kose meg med spillet, lage et hav med episoder, og se noen andre som tar seg av å redigere episoderne. Det er så nice. Det er så avslappende. Det gjør at jeg bare kan fokusere på det jeg skal fokusere på, og det er å prøve å være løyen. Det er liksom det som er målet mitt med livet, å prøve å være løyen så ofte som jeg kan. Det var ikke så løye det, men det skulle liksom være løye da. Men se her, Lone åpner opp her nå, da får vi enda mer vann. Vi trenger det, det drypper ned her. Nice, jeg liker det. Skal vi se, bare grav vekk det jo, så vi blir kvitt det. De stigende der er nå 1, 2, 3, 4, 5 opp, så de blir litt irriterende å grave vekk. Jeg må faktisk, jeg burde ha suttet de stigende, for nå må jeg ha stigende forbi her, bare for å ta vekk deg. nei. Eller kan jeg bare plassere... Ja, jeg kan plassere opp og sånn, ja. Ok, men da er det ikke noe problem. Det er faktisk en ny ting i spillet. Det var ikke sånn før, tror jeg. Veldig interessant. Ok, da får vi ut vann der. Good. Skal vi bare ta det her også, når vi først er i gang? 1, 2, 3, 4. Nei, jeg når ikke det øverste der. Da er det ikke noe vits i det. Albert, han står her og hopper og presser jord og sånn. Noe som betyr at det kommer vann ut av røyren her. Så det vil da flytte seg sakte, mens jeg... der er her også, og det flytter seg her til, og så vil det komme ut av den ventilen der. Cirka sånn. Se det, vet du. Da får vi rent og fint vann. Jeg skal bare dobbeltsjekke at det ikke er bakterier her nå. Ser veldig bra ut. Er det bakterier bare så noen plass? Det er kun på toalettene, men det er greit. Ok, vi skal bytte ut av toalettene her, og det skal vi faktisk gjøre så fort vi har fått opp det bassenget her, for jeg tror det er en viktig ting å få opp det bassenget ganske kjapt. Nå skal det gå og legge seg. Nå som jeg akkurat har sagt at vi har litt dårlig tid og trenger... Oh my god. Ok. En ting jeg ikke helt liker med spillet er det at det kommer alt for mye varsler og sånn her oppe. For eksempel Colony Achievement er jo greit nok da. Hvis vi trykker oss inn på den så kan vi se hva achievements har fått. Outdoor Renovations, Bed and Bath, vi har Good Egg. Ja, så dette er achievement-lister. Jeg vet ikke om jeg klarer å fullføre alle de, men vi kan jo prøve. Og så har vi denne her Research Complete. Jeg bryr meg ikke så mye om den, så bare gå vekk. Det er for mye info her oppe. Skal sies at det går an å installere en mod for å fjerne det, men i tilfellig viktige meldinger så er det kanskje ikke så lurt å fjerne det. Man har fått en ny skill. Nice! Nå er det Jan sin tur. Du skal få grilling 2, sånn at du er enda raskere, tror jeg det er. Skal vi se, spice grinder usage og plus 2 kusin. Ja, så det vil si at han blir kjappere. Veldig, veldig bra. Da skal du få ny hatt. Du skal få den, for den er mye kulere. Ok, nice. De har lagt seg, så jeg skal bare speede opp 10, så de får komme seg ut her. Sånn. Hvis du spiller her selv, forresten, så kan jeg komme med et tips. Det er en mod som heter så mye som fast saving. Jeg anbefaler å installere den, for da lagrer spillet fortere. For jo større basen er, altså, spillet lagrer hver cycle. Og jo større basen er, jo verre blir det, jo lengre tid tar det, jo mer hacker og sånn. Så jeg anbefaler den måten, veldig. Om noen kan ta så bare få vekk den der, så vi kan få alt vannet ned. Sånn, nå renner det litt til. Ok, så vi fikk tatt vare på litt av vannet da. Vi gjorde det. Så det er ikke så halvgale, pluss at nå produserer vi jo vann. Men vi bruker alt for mye strøm, og det plager vi litt. Vi må få ned den der. Vi er nødt til å ha tilgang til vann. Den kan gå 4 ned, så vi setter den der. Da burde vi egentlig flytte den på andre siden. Det kan vi gjøre i fremtiden, faktisk. For det er litt dumt å springe hele veien her for å hente vann nå, men det skal gå greit. Og en annen ting jeg skal gjøre med det bassenget her, er å tette det igjen, sånn at vi ikke er uheldige og får noe oppi her. Ja, det blir åpent der, og det blir åpent der, så egentlig teknisk sett så er det ikke tett, men det er i hvert fall litt grann tettere. Sånn, da har vi vann igjen, det betyr at den kan fjernes, og da kan vi begynne å utvide her også, vet du, og gjøre det skikkelig, for vi skal ha en stige her også. Dette her blir hoved...
hva skal vi si, hovedåret til hele basen vår. Så den er veldig, veldig viktig å bygge korrekt. For der skal vi ha sånn brandstong til å renne ned, vi skal stige til å klatre opp, og så skal vi også ha noen røyrer i fremtiden, eller hva skal vi kalle det? Jeg vet ikke hva man skal kalle det, men det er noen røyrer som frakter gods og sånn. Så på denne siden blir altså industrien. Det blir på en måte utenfor basen, mens dette her er hovedbasen. Vi skal også ha sånn brandstang her også, så de kommer seg fortere opp og ned. Men her skal man ikke ha den der røyren. Jan har fått den kjedeligste jobben av de alle. Han fikser dassen. Har vi fått polluted dirt her nå? Ja, der har vi polluted dirt med over 1 million germs. Åh, skummelt. Veldig skummelt. Ok, ikke helt bra. Vi burde faktisk ha ryddet litt her inne, når jeg tenker meg om. Skal vi bare ta oss og sette en prioritet på det, sånn at de får ryddet vekk litt der. For da er det lettere å se hva som er forurenset og ikke forurenset der. Forhåpentligvis så plukker de ikke opp noe forurenset stein eller noe sånt nå, og hiver inn i systemet her. Jeg la merke tenkt ting på Albert her nå. Han kom nettopp springen ut fra badet, og han vasket nevene. Hva er det han har tatt i? What? Det er ikke bakterier her nå, nei? Nei, men altså, hvorfor vasket han nevene? Bare gjorde han det for å være på den sikre siden, kanskje? Det kan godt være. Ok, for jeg trodde det var sånn at de kun vasket nevene hvis de har bakterier på seg, jeg da. Men det er kanskje ikke sånn. Muligens. I don't know. Hvordan er det med luftånden? Bare sjekke her. Pustbart, men hvor friskt er det? Dette er jo ikke gale. Dette er jo faktisk ganske bra. Nice! Da har hun fjernet den. Da kan vi endelig utvide her. Skal vi se. Den skal ut der til. Den skal ut der til. Og den skal ut der til. Nei! Har jeg tenkt feil? Nei, det har jeg ikke. Ok. Jeg trodde jeg hadde telt helt feil her nå. Da skal vi ha en stige her. Den skal helt ned. Yes, og jeg lurer på om den neste teknologien vi skal gå for nå er faktisk sånn brandstong. Den har vi der, firepole, for da kan de flytte seg mye raskere ned. Men vi skal ikke gjøre research enda, for jeg trenger alle mann på dekk nå, for nå skal vi snart bytte ut alle toalettene. Jeg har lyst til å gjøre det før jeg avslutter episoden, og det er litt av en prosess. For å få det til, så er vi nødt til å bygge et lite mini rom. Og jeg har bestemt meg for å ha det her nede. Så hvis vi tar oss og bygger der til. Og så kan vi eller skal jeg bare bygge helt over? Vet du hva, vi bygger bare helt over. Så slipper de å drive og hoppe og klatre og tulle vas. Det betyr at den skal vekk. Og så betyr det at vi er nødt til å isolere litt her på grunn av varmen. Så hvis vi isolerer der, og faktisk litt grann her ser jeg. Så hvis vi isolerer sånn. Og så lurer jeg på når det gjelder hjørner sånn, om det faktisk sigger igjennom. Så vi tar cancel build på den, og så kjører vi isolering der også. Sånn. Yes, good. Så kan vi få litt grann prioritet på den delen her? Åh, hvorfor har du 9 på alt det? Vent litt. Og jeg har prioritet 9 på bygging, jeg, ja. Det var jo ikke helt planen det da. Hvis vi bare setter 6 her. Sånn. Og sånn. Yes, da tar de seg av den delen der, for det trenger jeg nå. For saken er at de toalettene vi skal opp med nå er mye mer avanserte. De trenger rent vann, de trenger rent vann, bakterier og sånt, det bryr vi oss ikke så mye om, men de trenger rent vann, og så vil de jo pumpe ut polluted vann. Og det skal gå i en evig loop i noen rører, og det skal innom en maskin som skal stå her nede for å renske det. Så et stort og komplisert prosjekt. Og vent litt, om Lone har nå... Og ja, hun har jo masse prioritet her da. Hallo, det er ikke dette du skal ta nå. Vent. Sånn. Det var bedre. Og så ser jeg nå at jeg har glemt å sette den ene vasken til 9. Det er veldig viktig at de står på 9, sånn at det alltid er vann. Duplikant! Gi meg en god en. Ja, jeg ser allerede en veldig god en. Amari har construction, som kan hjelpe til å bygge litt og sånn. Og så har han piloting, noe vi kommer til å få bruk for i fremtiden. Men så ser jeg det at han har increased husbandry. Og jeg tenker vi bygger han opp til farmer og jobber med dyr og sånn. Han har decreased dekor, men ja, minus 15 faktisk. Så han synes nesten alt tapet er stygg, men det går fint. Ironien på Harold er det at han er mørkeredd, så han trenger lys for å sove, men han emitter faktisk lys. Det er noe med kroppen han som gjør at han lyser litt. Vent litt. Betyr det at han ikke trenger noe lys i taket for å sove, da? Altså, vil han alltid ha lys på soverommet?
Ha! Det kan være litt irriterende for de andre, for når de da sover på siden av han, så får de lys, og så våkner de av det. Ok, vi skal gå for Amari. Vi har en ny duplikant i basen, folkens. Da-da-da-da! Velkommen, Amari! Vi må fikse ting og tang til deg. Du skal få... Skal vi se om vi gjør det sånn? Du skal få en seng. Og vi har en deodorizer i veien. Vi må bare ta vekk den. Vi må inn med etter toalett. Sånn. Vi skal ha tegn til vask. For vi må... vent litt. Kan det vannet... Ja, det vannet kan trygt renne ned der. Så det vi gjør da er å rive det toalettet der. Jeg vet ikke om det er så lurt å gjøre det nå. Vet du hva? Vi trenger ikke toalett enda. Det går fint. Det går fint. Jeg skal fylle litt med på det. Men seng trenger han, og bord. Sånn. Og så må vi inn på Amari og gå på skills. Amari, du har lyst til å gå på rocket og construction, men det er ikke det du skal. Du skal gå på improved farming, for du er nå vår nye farmer. For jeg vil ha han ned på critter ranching, for når vi får han ned på critter ranching, så kan vi begynne å fange dyr. Så du skal få farmerhatten, sånn. Og så skal jeg gå gjennom prioriteringene på han. Ok, da har jeg endret litt på prioriteringene. Jeg tenker vi bruker ikke så mye tid inn på den lista her, men basically så har jeg nå suttet at Albert fokuserer mer eller mindre kun på research, og Amari tar seg av gården og dyr og sånne ting som det. Med den nye flotte hatten sin. Nice! Ok, good. Jeg liker dette. Nå er det nye rommet mer eller mindre på plass. Jeg tror det tar veldig lang tid å lage det der insulated tiles. Skal vi se. Amari kommer med litt ressurser og sånne her nå. Han har ingenting å gjøre akkurat nå, for gården går av seg selv, og vi har ikke dyr enda, så da hjelper han til å bygge sånn, så det er bare en fin ting. Her kommer Lone, hun er den som bygger kjappest. Ja, og der var dagen over. Jeg tenkte jeg skulle liksom vise nå at det går tregt å bygge det der, men ja. Hvorfor kan jeg ikke rive den? Ok, ja, det var bare feil symbol. Jeg tror vi tar og så graver ut alt dette her og jeg nå, og får litt fart på ting her. For vi må begynne å få litt fasong på basen her nå, så får rydde den skikkelig og gjøre det ordentlig, rett og slett. Jeg skulle ikke ha bygd det renne, vet du, for vi skulle jo la vann renne ned her, men gjort er gjort. Jeg får bare finne en annen løype. Jeg ser dere i løypa bak her som jeg kan utnytte oss av. Fikk snakket om å få det vannet her ned, ikke sant? Så jeg tror vi skal ha kontroll på det. Nå skal bare jeg la de bygge alt dette her ferdig, og så skal vi se om vi får tid til å sette opp toalettene, for jeg vet ikke om jeg får tid i denne episoden her likevel. Jeg hadde det som mål, men det tar veldig lang tid å bygge det der. Så det er på tid å endre navn på Amari, over til en level 3 eller høyere patron. Og jeg har en lista på siden av meg her nå, og jeg bare velger tilfeldig. Fluffy Squishy... vent litt. Squishy... Fluffy Squishy. Han har litt mer navn enn det, men bare for å korte den ned. Fluffy Squishy. Så fra nå av så heter Amari Fluffy. Tusen hjertelig takk for støtten din som patron. Har du lyst til å få muligheten til å få navnet ditt inn i serien, sjekk ut patreon.com/adexio. Hva er det som skjer her nå? Hvorfor skal vi se, den skal vekk. Hvorfor, skal vi se, vannet renner ned. Det er good, men hvorfor ble ting rart her? Der har vi polluted dirt, vet du. Ikke bra. Vent litt. Hva er det for noe? Det er mud. Ok, men det går fint. Jeg tror ikke... Jo, den kan bli fraktet inn der, den. Vent litt. Om jeg kan disinfekte den før vi graver den. Med yellow alert, please. Ja, vi bare river den i armet. Neida, der. Det er veldig viktig å følge med her, skjønner du. Hva er det du holder på med? Vi rev dassen, rett før vi skal legge oss. Det var jo ikke den jeg skulle rive av da. nei! Skal vi se. Yellow alert. Kan noen ta seg av... jeg trykker på feil. Sånn. Kan noen ta seg av den? sånn. Ok, der tror jeg vi har kontroll igjen. Yes. Så vi har litt få dasser og sånn nå, så nå må de stå litt i dokø, men jeg tror... vent litt. Om du sprung ut med bakterier. Nei. Ok, jeg tror vi har kontroll. Jeg vet jeg spiller på veldig høy speed her nå, men det er bare... Jeg vil bare komme igjennom natt da. Ok. Vi er trygg. Jeg tror ikke det er noe vits å bygge to nye sånne toaletter, for nå skal vi inn med nye toaletter i neste episode uansett. Så igjen, jeg bare venter til de er ferdige med alt byggingen her. Og så ses vi da, når det er ferdig. Vent litt. Hvorfor er det rødt her? Polluted dirt, polluted mud. Ok, så det er det som ikke kan flyttes inn i noe. Ok.
Det er faktisk en ting jeg glemte å følge litt med på. Det var den løsningen vi lagte her med å hente polluted vann her til gården. Og jeg tror faktisk det fungerer, for jeg så nettopp, jeg tror det var Mari som sprang opp her og hentet polluted vann. Så det er en bra ting. Det er en veldig fin ting. Hvor kommer alt dette vannet herfra? Vi åpner nettopp her med, så det kommer litt vann inn. Ok, vi bare får vekk det. Too much liquid. Oh my god. Kan dere ta dette her også, please? Får dere alt nå? Neida, det renner forbi. Det er for mye. Der, ok. For et søl! Ok, det vannet som står der, er det forurenset, eller? Nei, det er kun den som er forurenset med germs akkurat nå. Ok. Så nå så det har kommet opp sånn insulated tiles her, så skal det dempe varmen som kommer herifra. Det er fortsatt litt varmt her inne, og grunnen for det er på grunn av at jeg dummer meg litt ut her nå. For vi åpner den veggen, og så renter vann inn som er 33,6 grader, og nå har de hevet det opp i flasker som står her inne og lager varme. Så, det var litt teit. Men det går fint. Det er ikke krisevarmt det, altså. Det er, hva er det her nå? 28,3. På soverommet er det 27,5. Det er litt høyt, men jeg tror det skal gå fint. De blir ikke overhetet av det. Forhåpentligvis. Så da begynner de på en ny dag her og jobber videre. Jeg tenker de kan få lov å gjøre dette her i mellomopptak. Du må trykke like hvis du liker det du ser. Sett utrolig stor pris på det. Og tusen takk for at du abonnerer. Og tusen hjertelig takk for at du trykker på bjella. Så ses vi til neste episode. Ta-ta.